President, jeg vil takke for en god og konstruktiv debatt. Og det er liten tvil om at det er bred enighet om at her har vi noen særlige utfordringer som vi bør ta fatt i før det er for sent. Jeg tror barn og ungdom i dag er veldig åpen for språk, og for de som da er glad i data og spill, så er de vel fostret opp på engelsk fra de kanskje er en neve stor og er i stand til å begynne å trykke på de første tastene på datamaskinen. Men når det er sagt, så er jeg også enig med Anna Ljunggren som var inne på at på de aller laveste trinnene i skolen så ser kanskje ikke jeg heller for meg at det skulle være en engelskspråklig engelsklærer som sto der og underviste elevene. Det var jeg også inne på i mitt første innlegg. Når det så gjelder statens eller departementets rolle, så er også jeg klar over at det finnes ingen eller få statlig ansatte lærere, men derimot synes faktisk jeg at staten burde bruke sitt apparat og også informere om at på dette området finnes det faktisk noen muligheter i norsk skole, dersom man befinner seg i utlandet, behersker et språk som det undervises i Norge i, et fremspråk, og at man dermed kunne søke seg dit. Og så tenker også jeg at hvis de største kommunene i Norge mer aktivt benytter seg av muligheten å rekruttere engelsklærere utenfra, så ville det frigjøre ressurser som kunne komme mindre kommuner til gode, som ikke var i stand til å kunne rekruttere på samme måte. Jeg tror vi må se at her kan det være en vinn-vinn-situasjon dersom de som er store nok til å kunne benytte en sånn mulighet, faktisk gjør det. Så synes jeg statsråden var inne på noe veldig spennende når hun antydet at man kunne se for seg noen utvekslingsordninger her mellom de lærerne som kommer ut fra. Jeg har brukt irske lærere som case, men jeg har jo i mitt innlegg også sett for meg at her kan man tenke seg også andre språk og fra større deler av verden og rekruttere lærere til Norge som var kompetente og kunne gå inn i jobb her. Man kan jo tenke seg at man som en ledd i etter- og videreutdanningsstrategien faktisk la til rette for at norske lærere som ville heve sin språkkompetanse, fikk anledning til å gjøre det i det landet, altså i språkets hjemland. For vi vet jo at det er en mye mer effektiv måte å lære på, hvis man ikke bare lærer språket i de timene man studerer, men at man faktisk også må praktisere språket i det daglige der man er. Så jeg har lyst til å bare takke som sagt, for en god debatt, og så imøteser jeg at man kanskje her kan ta noen flere initiativ, at man kan få til en dialog med KS, og så kan man se at det kan faktisk være til alle kommuners beste, om de største som er i stand til det, faktisk også kan se på at utenlandske lærere kan være en mulig ressurs i en situasjon hvor vi mangler kompetanse i mange fag.